mange, og de er trange. Men hvordan fungerer egentlig hoppdressen? Vi ålte oss inn i den tett sittende dressen, og fikk en tidligere landslagshopper til å forklare. De må ha dressen, som jeg sa, innunder der, og så må de ha den opp i skrittet, så du ikke kan ha buksa ned på der. Da blir det sånn type wingsuit som fallskjermhoppere bruker. Hele poenget er at den skal hjelpe deg å fly, men det er strenge regler for passformen. At hvis du måler kroppen på magen, så kan dressen være 2 centimeter større. Da hadde du hatt den nede på her, så hadde du fått masse luft inn i dressen og fått hjelp. Derfor skal den helt opp der, og da blir den ikke så lett opp heller. Og den sømmen der kan ikke være lenger enn det, og den skal ikke lenger ned enn den her, så den her passer egentlig perfekt. Når man fær i over 100 km i timen, holder den dressen her varm da? Nei. Nei. Hvor kaldt blir det her da? Nei, men den varmer jo ikke så mye da. Det er litt skumgummi ned her, og så er det et lag i midten som gjør den ganske tett. Du har et merke her. Dette viser at dressen er testet og godkjent. Den skal slippe mellom 40 liter. Er det noen av hopperne som er litt kresen på drakta si? Jeg er litt redd for det da, men jeg tror vel de fleste er ute etter en dress som er bra, og en som passer dem. Og så får jeg håpe at de velger kvaliteten på materialet kontra farger og sånne ting. Så det er ikke noe som er ekstra fint på det? Jo, de finnes de også, de gjør det. Hvem er det? Nei, du får se litt rundt omkring, så tror jeg du skjønner det.